Fredag formiddag så har de gjenopptatt søket etter den savna mann i 50-årene som trolig var tatt av raset tirsdag. Vi har nettopp sett to båter som har søkt etter denne mannen. Den ene båten søker med sonar, mens den andre båten har med seg en undervannsrobot. Vi så nettopp at materialet ble overlevert til lensmann Dag Fiske. Det er fortsatt ukjent om de har gjort funn her. Naturligvis så ønsker pårørende og nærmeste å finne denne personen, så at dødsfallet kan bekreftes. Det har vært litt problemer tidligere med søket. Det har vært mye grums i vannet som gjør det vanskelig å lokalisere bilen. Den ene, den undervannsroboten, kan lokalisere metallgjenstander, så at det blir enklere å finne bilen uten at man kan se dem med kamera. De har også et utstyr som kan lokalisere ujevnheter i terrenget, så at det blir enklere å finne ut hvor de skal bruke redskapene sine. Vi har også blitt fortalt at det er rundt 100 meter dypt like utenfor strandkanten her. Politiet har fortsatt ikke fortalt om de har gjort noe funn, men de sier at deres hovedprioritet er å finne denne personen som er savnet.